Ja, til dere som har fulgt oss lenge nå, så stokket vi litt om i programmet, så nå har dere fått et godt innblikk i hva Grenland Folkehøyskole og her får dere en kort stemningsrapport fra skolen. Da vi tilbake i studio. Med meg har jeg Johannes og Amalie, som lærer og elev på skolen. Jeg tenkte jeg skulle spørre, hvordan stemningen på Grenland? Ja, den tror jeg god for tiden. Merker du, at det nærmer seg slutten, Amalie? Ja, absolutt. Men jeg tror ikke det har gått helt opp for folk enda. Nei. Nei, vi har snakket med flere skoler i dag om at det har... På slutten så prøver man å gjøre maks ut av tida, og man gjerne oppe litt lenger og skal være ekstra mye med de folka. Da. Så det blir vel litt preget av det, kanskje? Ja, absolutt, det gjør det. Men jeg tror, som sagt, at folk veldig spent på hvordan den siste uka kommer til å bli. Og det veldig mye fram og tilbake. Ja, jeg skjønner. Ja, for jeg lurte litt på, Amalie, hvorfor valgte du å gå akkurat på Grenland Folkehøyskole? Nei, først så var det egentlig litt tilfeldig, men etter jeg gjorde litt mer research, så traff Grenland meg veldig bra på både interesser, og så at valgfag og linjene som går her passet meg og mine interesser ganske bra, og i tillegg at jeg kunne finne valgfag som gjorde at jeg kunne utfordre meg selv og lære mer om nye ting. Ja, så gøy! Ja, for hvordan har det vært å gå på folkehøyskole i et år som er preget av litt restriksjoner da, på grunn av pandemi? Jeg føler meg egentlig ganske heldig, og flere av vennene mine som studerer er veldig misunnelige og ser at vi gjør veldig mye gøy, og vi er jo alle sammen en stor kohort, og det er veldig luksus i disse tider, og vi får på en måte en normal hverdag i forhold til veldig mange andre da. Ja, det er sant. Og så utrolig kjekt. Så til deg, Johannes. Hvilke linjer er det egentlig folk kan velge hos dere neste år? Neste år så har vi 13 linjer de kan få lov til å velge mellom. Det er, vi har hatt 6 per dags dato, men vi skal åpne mange flere nå til høsten, hvor det blir da linjer de kan velge mellom action og bistand, backpacker Norge. Ball and games, botrening er nok full allerede, men flyt, yoga og naturliv, fotball Europa, fantasy, håndball, reisliv, sjakk, studielaptop og utøvende musikk er noe av tilbudene vi tilbyr neste år. Ah, så, som vi er veldig stolte av. Så dere har litt av hvert for alle dere nesten? Ja, vi er en skole som fokuserer mye på bredde, og vi føler at vi er gode på bredde også. Gode til å tilby, at vi tør å stå for det vi tilbyr, og har kompetent nok lærere til å tilby det vi har. Da. Så ja. Det er veldig stolt av. Så lurte jeg litt på valgfag. Har dere... Det er en viktig del av hverdagen det også. Er det stor bredde i det? Hva er favorittvalgfaget du har hatt, Amalie? Nei, jeg vil si vi har veldig mange forskjellige valgfag, og man har veldig mye fra A til Å. Men samvolleyball var veldig gøy, og vi har jo inne samvolleyballhall i tillegg, noe som har vært veldig moro. Og du kan ha fra forming og sjakk, klatring, historietimer, du kan ha filosofi, det er veldig mye forskjellig gøy, men jeg synes absolutt at samvolleyball var det som var morsomt for meg. Ja, det skjønner jeg. Jeg synes samvolleyball er veldig gøy selv, så det er forståelig. Men hvis dere skulle sagt noen viktige grunner til at man bør velge akkurat Grenland til neste år, hvilke vil dere nevnt da? Jeg tror nok en viktig... Ja, det står bare... Hvorfor vi ville valgt, eller anbefalt Grenland er nok fordi kommer du til Grenland så står du i sentrum. Du blir ikke en av en mengde elever, men vi lærer veldig opptatt av å se eleven, da. Hver enkelt elev på skolen, og ønsker at eleven skal få det beste mulig året. Så derfor tilrettelegger vi for hver enkelt elev, og prøver å se hver enkelt elev i tillegg til å gi de beste opplevelsene og de beste erfaringene å ta med seg videre til et liv etter folkeskole. Ja, så du vil si det forbereder deg på... Du har det ikke bare gøy underveis i året, men du forbereder deg på resten av livet. Så vi får liksom, du får et år som du kommer til å huske resten av livet, samtidig som ja, det er et år du ikke kaster vekk da, på Grenland. Ja, nei, det høres jo veldig bra ut. Så litt kort, Amalie, har du et høydepunkt i løpet av året?
Jeg vil si at jeg har ikke på en måte et spesifikt høydepunkt, men noe av det beste jeg vet er å bli kjent med så veldig mange forskjellige typer mennesker. Den muligheten ville jeg ikke fått hjemme, og jeg snakker med veldig mange forskjellige mennesker som jeg ikke hadde kanskje møtt på hjemme i samme situasjon. Så det er veldig spesielt, og det er rett og slett det jeg ser på som høydepunktet her. Ja. Det har vært veldig hyggelig å ha dere med oss. Nå ser jeg klokka begynner å gå, at tida løper litt fra oss. Men så håper jeg at det er mange som tar turen til Grenland til neste år og blir like fornøyde som det du har vært, Amalie. Og så må dere ha en fin dag videre og nyte de siste ukene på folkehøyskole. Takk for det. Takk, det samme. Ja, da har vi fått et lite innblikk i hvordan Grenland folkehøyskole er. Hvis dere har noen flere spørsmål, så er det bare å ta en titt på skjermen, så står det diverse kontaktinfo, så må dere ikke nøle med å ta kontakt, så får dere sikkert gode svar.